for deg, frøken? Det er håret! Nei! Dere! Da skal vi over til noe som er mye morsommere, nemlig Ibsen! Hva var det du sa, Morten? At Ibsen er teit? Nei, dere! Ibsen er inn! Vet du hva, dere? Det var sånn jeg pleide å si til de barna jeg ikke fikk. Nemlig det... Ja, skal vi se da. Nå kom det. Prøver du å gjemme deg litt nå, Morten? Gjør du alltid? Men du skal nemlig få lov til å lese. Vær så god! Se på dere! Vet du, nå er dere sånn. Frøken, det er noe du ikke har fortalt. Ok! Har jeg på meg de samme klærne som i går? Ja, det har jeg! Herregud, hør på meg! Vet du dere, i går var det julebord. Altså, ja, i går var det faktisk julebord. Og jeg ser for dere meg etter 4 glass rødvin. Jeg er født med en ganske rak rygg, den fikk jeg av min mor. Men når jeg har drukket 4 glass rødvin, dere, så er ikke jeg så fin å se på lenger. Det skal jeg innrømme. Da ble jeg sånn, og så kom munnen min ned mot torvflaten, og så ble jeg helt vilsete. Jeg ble helt sånn, hvem er du, hvem er jeg? Jeg ble helt fullt opp i pappen, ikke sant? Og etter dette her var det da tid for julebord. Så ser jeg ganske over en fyr, litt sånn som faren din der, ordentlig stor og hårete bryst, og jeg blir litt sånn, det skal jeg innrømme, gud av deg. Men så tenker jeg kan ikke de kjøkkenreplikkene, men herregud av dere, jeg kan da Ibsen. Så jeg tenker, jeg drar noen sitater derfra. Så jeg drar opp skjørtet sånn som min mor sa, når man skulle leke sexy på den filmen, så skulle man spre bena sånn. Så gikk jeg sånn, sexy bort, og så la jeg meg på disken og dro meg bortover. Og så visket jeg sånn rolig inn i øret hans. La gå! For du hverken taler eller snakker som den mann jeg en gang skal kunne slutte meg til. Altså, dere hører hvor sexy Ibsen er da. Jeg teller nesten litt på å bare si det, og da blir jeg gira. Da synes jeg det er morsomt å være frøken. Så jeg fortsetter ikke, ikke sant? Ikke for hva det er trutt meg, men for hva du selv var utsatt for. Og vet du hva da, dere? Da ble han sånn ulv i blikket, så så han på meg som om jeg var den rypa, ikke sant? Å nei, du tar meg. Og da, dere, plutselig, vet du, så bare bryter ut han. Blir det vertefugl? Blir det dukke? Jeg skal bære deg gjennom livet. Altså da, dere, da kan jeg vel si at det ble litt Jensen med salami-pølsa. Unnskyld, hva var det du sa nå, Einar? Om jeg hadde sex med... Fy fader, at vi går i 4. klasse. Nå kan du gå ut og sette deg opp i søppelvettet og telle 1000 maken til oppførsel. Ja, dere! Da er det jo ganske morsomt å tenke på at jeg har mann og 4 barn som venter på middag hjemme. Så dette her deler vi ikke akkurat til Facebook og Twitter, eller hvor dere nå henger ut deres egne liv. Det skal ikke jeg blande meg opp i. Jeg skal da ikke dytte under kateter at jeg hadde det gøy i går. Altså, jeg mener, jeg skal da få lov til å lufte hulen, jeg også. Herregud, nå må jeg gi meg. Ja, der var timen over, Roget, så da...